akuttkirurgi her på sykehuset på Gravdal I Lofoten et av de som stortingsflertallet burde berge denne uken. Norge et værbitt langt land. Helsepolitikerne må slutte å tro at de styrer Danmark. Vi styrer Norge. Her var det tjukk tåke før I dag når vi kom for å besøke. Flyet kunne ikke gå ned. Mellom 10-15% av forespørselene om ambulansehelikopter I Nord-Norge blir avvist på grunn av dårlig vær. Og selv om du har blålys kommer du deg ikke over en bro som stengt. SV tar kampen for å bevare lokalsykehus med fullverdige akuttfunksjoner rundt om I hele Norge.